blir runda bit for bit. Kommer den tiden på høsten da blåserne setter kursen mot Gjøvik. Gjøvik! Dette lille verkrysset som ligger der med Mjøsa spredt. Som en krise I sprekken på en gårdbruker. Gjøvik! Turistbyen med gågater fulle av hull. Og med døgnåpne minibanker jeg kommer faen ikke på. Uansett, nå skal vi være med på noe eksepsjonelt. Nå skal trommelisten, sangeren, skøyteløperen ser det ut til, jeg litt usikker om, Torbjørn Sunde, mannen som får Rune Rudberg til å virke som formann I menighetsrådet. Og det helt sant, når Sunde hørte at Rudberg hadde feid over 1000 damer, så svarte han, si meg en ting, han Rudberg spiller han bare I helgene. Uansett, Torbjørn skal ta oss tilbake til Gjøvik som vårt Miami. Take it away, Sunde! Ok, skal vi være med å synge litt? Ja! Skal vi være med å synge litt? Ja! Ok, følg meg. Going back to Miami. Got to get back.
Jeg vil ha fri